Det er ventetiden. Asgeir Sørensen står foran oss. Det gjorde han også på onsdagen. Kampprogrammet innspurten av førstevisjon gutter 19 er tett. Blink har levert under press for andre kamp på rad. Asgeir, vi gratulerer med 4-1 på Framnes og fornyet kontrakt i førstevisjon. Dette var jo ganske artig. Det var utrolig artig. Det var det. Det står stor respekt ut av det guttene har gjort de siste uka. Det er... Vi har måttet vinne to kamper for å berge plassen, og det har vi klart nå. Det synes jeg har vært ja, fantastisk bra guttene. Måten de kom ut på banen i dag også, og gjorde det vi hadde blitt enige om. Og, ja, hva var planen? Vi skulle ligge lavt og prøve oss å ta de overgangene vi fikk. Og jeg synes det var en utrolig god jobb i midtbaneleddet som gjorde at vi får mange brudd, og vi skaper mye i begynnelsen, midten av andre gang, og fortjente å ta ledelsen, og burde ha ledet mer. Stine, han prater med meg om han. Fire mål i rett veien, det er jo imponerende. For så vidt i en kamp med så stor press på skuddrene som det tross alt er da. Første omgang, andre omgang, hvordan vil du sette dem opp mot Karinere? Jeg synes vi er best i første omgang. Da leder vi fortjent 2-0, synes jeg. Men Tram kommer ut og får straffemål tidlig i andre omgangen, og da er de farlige utover. Og vi har trøkk på oss fortsatt hele omgangen, men vi tør å ta de sjansene vi får og kommer etter med folk. Det blir vi belønnet for, blant annet med 3-1-skåringer, der vi gjør en helhjertelig jobb med Marius når Jørgen kommer rundt, og Anders fullfører løpet inn i boksen og setter. Så det er vitt noe med moral at guttene gjør det. Første divisjon til høsten, hva betyr det i dine øyne for klubben? Nei, det tror jeg betyr alt. Det at vi beholder laget i første divisjon gjør en god arena for de nest beste, og de juniorguttene her. Det klinger ikke det samme med andre divisjon, men vi må jo være så ærlige og si at i perioder i år så har vi spilt som et andre divisjonslag, men de to siste kampene viser at vi fortjener plassen i denne divisjonen. Nå håper vi bare at Fram berger plassen nå, at Verdal tar Heimdal i morgen, så at Fram også er så utrolig artig å få tre lag fra Dalfør i første divisjon til høsten.